Hallo folkens, Patino her. Vi er med en ny video. Det er 3 måneder med Patino Gaming, og vi har med Norton og Action Anki, eller Craft Epic. Craft Epic. Ja, Craft Epic og Norton Norway, så ja. Ja, 3 måneder med Patino Gaming. Det er ikke noe særlig stort. Det er ikke noe tull, nei da. Så, annet enn å tulle, så skal vi snakke litt om en giveaway av Dota 2, fordi at jeg har 13 kopier av Dota 2, som jeg ikke visste. Og så sponsorer jeg 2. Ja. Så blir det 15 kopier av Dota 2. Det er helt sykt, men jeg spiller aldri Dota 2. Jeg har også giveaway på min YouTube-kanal, så bare sjekk ut den. Ja, så med mindre snakking, så skal vi bare ta og kjøre spillet. Vær så god, dere to først. Hvordan starter man? Trykker man på knappen? Ha det. Nei, jeg starter da. Førstemann, du må bli med. Nei. Alle samtidig. Nei, nei, nei. Det er sånn vi gjør det her. Ok, kom igjen, tep meg inn da, Patino. Hæ? Eller jeg gjorde det selv. Ah, ja, ok. Er det noen tidsting eller annet sted her? Ja, der var den der. Jeg kan ikke loade det hele. Ja, der da. Du har brukt 0,00 sekunder, da. Norton? Ja? Du må komme opp. Ja, Patino fucka det opp. Ja. Fucka det opp. As always. Always, Patino. Ja. Men drikk noe melk, da. Ja. Ok, greit. Skal vi bare sjekke på knappen? Nei, vent litt, da. Oi, nei. Kan jeg starte? Ja, ta og trykk snart. Når du trykker på knappen, ikke trykker på den igjen, ok? Ok. Hallo? Fort! Wow, nei, det er flau! Norton, det er jo meg jo! Nei, det er jo meningen at du skal dette. Seriøst? Ja. Nei, shit! Takk! Jeg trodde på ti... Nei, jeg trodde det var i finalen, jeg. Nei. I delfinalen. Nei. Hva skal vi her? Vet ikke. Oh! Efter shit. Jeg aner ikke. Ja, men vi har bare 3 stykker da, da løper jo du alene. Det er ikke fair. Det er bare å gå opp trasj, da. Førstmann. Førstmann. Åh, nei! Åh, lag. Hva er det som hoster den dårlige serveren her, da? Hei, juks! Juks i marken. Jeg har ikke gjort noe jeg, da. Ja, uansett, det er juks. Jeg var nesten mål. Ha det. Ja. Fuck. Ja, det var dumt for deg, det, da. Ja. Nei, jeg går dit jeg var. Ok. Jeg var her i sted, men så ble det teleportert dit. Hva faen er det? Jeg skal lønne det. Mhm. Ok, folkens. As always, as always. Ed. Hvorfor hadde jeg glitchet han? Have to worry. Oi, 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 oi! Ja, og så, bare skal vi vite, så blir det masse kopier av Dota 2, fordi at jeg spiller det aldri, jeg bryr meg egentlig ikke om det. Så, ja, det er vel hovedpointen jeg greier her. Så, hvis du vil ha en kopi av Dota 2, så skriv du jeg vil ha. Eller bare skriv du en kommentar. Så, og hvis du er usikker på om du vinner, så må du sjekke ut min konkurranse på ja. Min YouTube-kanal. Ahoy! You don't have to worry. Oh! First man! Nei. Seier! Åh, nei, du! Jeg trykket på knappen. Åh, det gjorde du heller ikke. Du gjorde det. Jeg vet bare at du cheater noe insane. Dette blir litt vanskelig når du tenner på hele dritten. Bare fort opp før alt er brennt opp. Ja, men jeg begynte å brenne selv. Bare noe drit i, da. Nei, ikke slå meg, da. Nei, shit. Hvem ler nå, da? Patino, det er oss her. Greit. Hvor er spawn egentlig?
Det er alt for lett å cheate her. Spesielt nå. Etter partiene var her. Fuck. Jeg har ikke prøvd å ekne, egentlig. Jeg har vunnet allerede, så. Nei, jeg har du heller ikke, Norten. Jo, jeg har trykt på knappen. Nei. Du brenner opp hele banen, så jeg bare stekte målet. Å, det er ikke rart det da. Vi kan jo bare cheate all place. Åh, det her er ikke fair. Ja, takk, Fatima. Det var greit for noe med meg opp der. Eid, taper jeg. Ja, jeg har trøkt, jeg har trøkt, jeg har trøkt, jeg står på mål, jeg har trøkt, jeg har trøkt. Åh, jeg har trøkket! Åh, da! Da! Kjempert, når kommer TNT, jeg må bare spørre. TNT kommer sånn... Hva er det her? Hva er den pisten? Katti, eller hva er det jeg bruker å gjøre sånn nesten i hver episode? TNT. Ja. Even! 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 Hva er det nå? Even ble stille. Norten, hva bruker jeg altså gjøre? Spreng med TNT, da ser jeg. Og hva tror du jeg skal gjøre nå? Starten. Ja. Ååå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 
Nei, vent. Åh, oh, shit. Løp. No shit, Sherlock! Du, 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 du! Ha, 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 ha! Ouch. Det var ikke noe gøy. Nei, det var det. Litt. Nei. ja, så da kan vi besøke Craft Epic og... North Norway. North Norway, så... jeg har jo gjort flere av North Norway med kalenderen hans i... Åh, da sier jeg tusen takk. Takk til. Ja. Fuck! Så han har blitt min godeste... Beste venn! Ja, beste venn på YouTube, siden vi alltid rekorder der. Beste venn! Forever, liksom. Da! Og han setter jo opp, opp alle serverene, så... Ja, det er jo ganske ufunnet. What?! Da! Ah, ok, du drept meg. Ja. Nå vil jeg være publikum, det trygger. Norton, kanskje du kommer inn i det her styredommet? Det er sikkert fullt av sin tjerde, det. Ja, hei. Ja, takk. Nei, det var meg selv. Jeg satte den TNT akkurat der jeg sto. Hvor er du nå, han? Ingen plass. Oi. Skal vi se. Du finner meg all ved. Never, ever. Nei, jeg vil ikke finne det. Jeg vil heller... skal vi si... Nei, ikke tepe meg langt opp i luftet. Nei, det var ikke det jeg tenkte på heller. Ok, bra. Tenkte mer dette her, ja. Da trykker jeg på start. Jeg tror ikke om du er døende. Fuck. Nei! Du skal være død av det der. Hæ? Oi. Ginger! Se på det skiltet jeg satt ut. Fuck. Nei! Hvem er den andre fyren der? Seb... Sebo Jonsen, hvem er det? Jeg vet ikke. Ja. Sikkert en fyr jeg har hatt med i videoen.
Hva skal jeg si? Hei, du. Vi rekorder. Du gjør det fortsatt. Ja. Yay! Vet han om kanalen min? Ha det. Vet denne fyren om kanalen min? Jeg vet ikke. Oh yeah! Haha, elev. Gjør du det? Jep. You... have to wear... Haha, så dytte han ut! Hvem er Magnus? Åja. Oh, Magnus, hvem? Magnus. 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 Sånn da. Oh yeah. Fuck! Nei! La meg for selv! Ja, så Norten... No way spawn! Norten, er det noe du vil si før vi avslutter? Sjekk ut YouTube-en min. Yay! Ja. Og fortell dem til andre. Ja. Fortell dem så at Norten kan bli en stor gutt i dag. Samme. Det er ikke sånn jeg. Ja, så da sier vi egentlig bare takk for at du så på. Så tusen takk for at du har vært og fulgt med på Sinu Gaming i 3 måneder. Ha det! Ja, så dreper jeg dem da. Oh yeah! Vent litt, siste hopp! Ok. Nei! Du var som ville drepe deg! Hæ? Du var som ville drepe deg. Og bare som en liten triumf, så skal vi tenne på det her. Ok. Så, Norten, vil du være prøvekanin? Er det TNT-kanoner? Nei, du skal være her! Nei, stå her! Norten, Norten! Ouch! Ja, greit. Kan du tippe? Ja. Og bare stå helt rolig. Norten! Ja, jeg må bare... ja. Hva? Ingenting. Ja, ok. Stå her! Ok, jeg skal kjøre. Ja. Ja, oh, fuck. Okay. Nei! Ikke hopp, ikke hopp! Ja! Jeg har litt liv igjen! Har du? Ja! Nei, du kødde! Nei, jeg gjør ikke det. Nissan. Opel og greier. Syke fløg der, så det. Ja. Det bare fløg opp og løft da. Epic! Fuck. Fuck, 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 fuck! Nå er det ingen liv. Er du ferdig, eller? Nei, jeg er ikke ferdig enda. Jeg skal bare ta en liten ting, så det er for helt sikkert hvor lenge jeg har spilt å gjøre. Jeg har jo kødd opp tiden. Hva sier jeg? 14.40 har spilt 1 time. 1 time har jeg spilt. Ok. 1 time og 40 minutter. Jeg har spilt 2 timer. 16... 15, 20. Men er du ferdig å film? Nei, ok. Greit, folkens. Tusen takk for dere så på videoen. Gi gjerne en like og kommenter så du vil se mer. Kom hit! Ja. 40 minutter. Steppe til meg! Ja. Så sier vi egentlig bare tusen takk for å se på. Hei, steppe til meg først! Og så leave du like. Steppe til meg! Skal jeg steppe til deg? Ja. Oi. Ja, jeg sa omvendt da. Sorry.
Da sier jeg bare tusen for at du så på. Dette var Patino Gaming, og håper dere kleder dere til neste video av oss tullinger. Ha det bra, folkens. Oh, yeah. Dette var... Jeg glemte å si hva mappen heter. Uansett, denne mappen den heter så mye som... Wipeout. Du, har du filmet fortsatt? Nei, ja. Se på det med nå, da. Greit, da. Tepe, tepe. Jeg sa ikke at du skulle tepe. Ja, folkens, vi ses i neste episode. Ha det bra.